Oh my god, my knife is flying. Sheesh. Roskilde Birk, get wrecked. Wow. Au! Du har mine liv. Get Ikke drep hverandre, da! Ja, Mo, gå vekk! Jeg skyter! Jeg dreper deg! Nei! Dør din jævel! Jeg så hørte dinken! Woo! Din jævel! Hvorfor gjør en bil? Чего? Чего, ну, подойди, подойди, стой! Покажи нож! Эва? Стой, стой! Сколько стоит, сколько стоит? Фила, obviously. It's A. We know! Me know! Ja, det har blitt bilt! Hva er det du gjør? Jeg har fått noe som er omtrent like god. Å fy faen, den neo-noiren her er så happy de er. Jeg må gå over til, gå by med! Shut the fuck up. Shut the fuck up. Han har vel ikke fått svar på noe, han har spurt om, så jeg skjønner ikke noe hvorfor han... Begynner med det, kan du spørre oss? I not Russia. Oi. Hvorfor hele setten på skinsen? Oh my god! Oh my god! Å fy faen! Oh my god! Det var det. Han får 34. Bro, bro, bro. Oi! Ja, harosh! Harosh, man, harosh! Значит, ты же русский. Han blir så glad, ikke? Han blir så glad. Ja, du kan komme bak deg. Ja, vet. What the fuck? Du stod der og så. Han stod der og så på meg. Herregud. Å, jeg forstår det ferdig våpen. Pedo. Oi! Og kan jeg drepe han gissel, det gissel her? Nei. Åh! Faen, hva er den plossen der, man fant da? Jeg har vært exposed. Åh, faen.
headshotet. Han tatt hostage. Ja. Damn. Han må jo gå. Hvor tok han den veien? Jeg tror ikke jeg har særlig høy rank, jeg sitter og doppet han våpenet. Jeg tenker på å doppe våpenet på han, og så blir han å spraye hele magasinet på meg og bommer. Oi, sant. Jeg hører bare driver life fra den bakgrunnen. Jesus. Du er klart. Åh, jeg sonar med sin... Åh, jeg levelet opp, ja. Silver 1! Åh, nå var 1! Jeg fikk et drop også. Jævlig. Ja, det er faen ikke mulig, ikke sant? Åh, fy faen! Det er den hardeste ranken. Oh my god.